Nå driver foto med makrofotografering. Så det er makrofotografi denne uka. Makrofotografi. Ta makrobilder av bær. Makrofotografering. Makrobilder. Og hva er et makrobilde? Veldig close-up. You get all the little tiny details in it. Får inn så mye detaljer du kan på de veldig små tingene. Tett på naturen eller helt små objekter. Få med detaljene i det vi tar bilder.